Jeg ser fortsatt i drømmen. Jeg våkner, og det tar ofte noen sekunder før jeg husker at jeg ikke kan se. Det ser akkurat ut som profilbildet, bare penere. Takk. Nei, men det er bare at det liksom, det ingen som orker å være sammen med en som har problemer. Har vi helset for det? Nei. Ser du på meg nå? Ja. Gick ljuset precis nu? Nej. Okej, då är det bara jag då.